President, det en historisk dag for Forsvarets ansatte og for Forsvaret, og jeg vil benytte anledningen også til å takke komiteen og saksordfører, og også takke for gode, innsiktsfulle innlegg i debatten. I dag skal Stortinget stake ut en ny kurs for hvordan Forsvaret for fremtiden skal rekruttere, utvikle og beholde personell med rett kompetanse. Den nye militærordningen som vedtas i dag en oppfølging av Stortingsmelding 14, kompetanse for en ny tid, og den vil bidra til å styrke vår operative evne. Personell og kompetanse avgjørende for å sikre at Forsvaret i fremtiden i stand til å løse oppgavene sine. Vi skal utstyre menneskene, ikke bemanne utstyret, som tidligere generalinspektør for Hæren Per Sverre Opedal sa en gang i tida. Og det betyr at vi må investere i de menneskene som skal utgjøre det fremtidige Forsvaret. Regjeringens forslag om ny militærordning handler om nettopp det. Vi setter menneskene og kompetansen i førersetet. Vi kan være stolte av Forsvarets personell, både de militære og de sivile. Personellet kompetente, de har gode holdninger og høy etisk bevissthet, og det viser de hver dag i operasjoner, både nasjonalt og internasjonalt. Samtidig som personellet presterer, har regjeringen over tid sett en rekke utfordringer knyttet til personellordningene som hemmer fleksibilitet, effektivitet og operativ evne. Dagens ordninger unødvendig kompliserte. De gir ikke tilstrekkelig fleksibilitet til å foreta nødvendige tilpasninger i tråd med nye behov. Deler av ordningen går helt tilbake til 60-tallet og langt på vei utdaterte. Den største utfordringen imidlertid mangel på en egen karrierevei for spesialistene våre. Dagens karrieresystem basert på enhetsbefalsordningen, vertikalt orientert for å utdanne ledere med breddekompetanse, og det særegen for Norge at vi ikke har en karrierevei som tilpasset horisontale utviklinger av dybdekompetanse. Vi har vært derfor veldig godt fornøyd med at Stortinget i dag vedtar et løft for spesialistene ved å opprette et spesialistkorps. Spesialistkorpset utgjør ryggraden i det fremtidige forsvaret og vil representere både kontinuitet og fagkompetanse. Et moderne forsvar helt avhengig av denne kompetansen, og spesialistkorpset vil skape anerkjennelse og respekt for fagarbeideren i forsvaret. Opprettelsen av en tilpasset karrierevei for spesialistene sammen med en egen utdanningsordning og et eget lønnssystem et stort løft. Innføringen av spesialistkorpset også en harmonisering med NATO-land. Det et mål for regjeringen å vri ressursbruken fra forvaltning til operative formål. Et grep for å oppnå det å forenkle dagens regler og gjøre kompetansen til den styrende faktor. Regjeringen foreslår at Forsvaret skal ha tre tilsettingsforhold. Midlertidig tilsetting, tilsetting til 35 år og til 60 år. De to siste skal være normen. Hva slags tilsettingsforhold man får avhenger av hvilken kompetanse personellet har, og også Forsvarets behov. Hvis Forsvaret ønsker å gi en grenader eller befal tilsetting til 60 år, det mulig i den nye ordningen å gjøre det uten at personellet må skifte kategori eller karrierevei. Når karrieren som spesialist settes i et livslangsperspektiv, vil det øke ordningens attraktivitet, forutsigbarhet og tydelighet. Forsvaret vil dermed stå bedre rustet til å rekruttere og beholde personell i denne kategorien. Og de som tar offisersutdanning skal fortsatt tilsettes til pensjonsalder. Forsvarets evne til å rekruttere og beholde kompetanse konjunkturavhengig. Det nødvendig med en avgangsmekanisme som gir nødvendig fleksibilitet, samtidig som vi skal sikre tilstrekkelig tilgjengelighet for operativ tjeneste. Uten avgangsmekanismer vil det over tid være høy aldersmessig ubalanse som risikoen, og det ikke forenlig med økte krav til beredskap, utholdenhet og skjerpa klartider. Regjeringen foreslår derfor å videreføre fast tilsetting til 35 år for å sikre operativ evne og fleksibilitet. Vi kommer til å legge en praksis til grunn om at man skal så tidlig som mulig få avklart tilsettingsforholdets lengde. Regjeringen foreslår også å innføre et beordringssystem for de lavere gradsnivåene. Det vil gi bedre forutsigbarhet både for arbeidstaker og arbeidsgiver. Det også viktig å bidra til å redusere den høye rotasjonen Forsvaret opplever i dag. Vi har over lang tid hatt utfordringer med at personellet skifter stilling for ofte. Alle personellkategorier skifter stilling oftere enn hovedregelen på 3 år. I snitt for yrkesbefal det 2,2 år, avdelingsbefal og verva 1,5 år. Og det bidrar jo til at man ikke får den kontinuiteten og dybdekompetansen som skal til. Og ikke bare roterer man stilling, man roterer også ut av sitt kompetanseområde. President, alt regjeringen gjør i forsvarspolitikken har ett mål. Det å øke Forsvarets operative evne. Menneske og kompetansen nøkkelen til å oppnå det. Noen ganger det behov for å gjøre gjennomgripende endringer, og det vedtaket Stortinget fatter i dag en sånn endring.
Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant Kåre Simensen. President, statsråd, som både du og jeg sluttet med, så avsluttet innlegget med, så var målsettingen om å styrke vår forsvarsevne. Og for å lykkes så må vi ha de ansatte med på laget. Men når jeg så leser utspillet fra Befalets fellesorganisasjon og deres meninger, så kan det virke som at veien kan bli litt mer kronglet enn forventet. Vinkelnatten nærmer seg, forsvaret kvitter seg med sine ansatte i sin beste alder, vår forsvarsevne vil bli svekket, var noen av deres budskap i det offentlige rommet. Og heller ikke de andre arbeidstakerorganisasjonene roper et ubetinget hurra. Og da mitt spørsmål til statsråden er da, hvordan vil statsråden i møte gå den etter min mening litt krasse kritikk fra for eksempel Befalets fellesorganisasjon? Statsråd Eriksen Søreide. Ja, president, det har vært et godt og utstrakt samarbeid med arbeidstakerorganisasjonene gjennom hele denne prosessen. Fra vi startet opp høsten 2013, så har det i formelle rammer vært avholdt 7 felles møter med organisasjonene, og det har vært utstrakt dialog også mellom disse møtene. Vi har i tillegg i departementet et såkalt kontaktforum som jevnlig møter organisasjonene. Der har også dette vært temaer, og de har blitt oppfordret til, og de har også kommet med mange gode og konstruktive innspill. Blant annet er jo en del av de tingene vi har utredet nærmere kommet på bakgrunn av ønsker fra organisasjonene, og vi legger opp til at vi i fortsettelsen også skal fortsette den gode dialogen med organisasjonene på dette feltet, for det er helt riktig som representanten sier, dette er jo organisasjonene til de ansatte, og vi er avhengig av å ha de også med på laget. Så skal det jo sies at mange av de innvendingene som kommer nå har jo vært der i mange år, spesielt knyttet til 35-årsgrensa. Så det er jo ikke en ny innvending, men vi har også valgt å videreføre den for å ha noen avgangsstimuleringsmekanismer for å unngå en feil balanse i aldersstrukturen.